God morgen alle sammen, og velkommen til en ny vlogg her på kanalen. I dag så har jeg våknet tidlig. Jeg er i Mandal, og i dag så skal vi inn til Kristiansand for å dra i dyreparken. Altså, jeg gleder meg så sykt mye. Jeg har ikke vært i dyreparken siden jeg var kjempeliten, så jeg husker ingenting. Og ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig mye. Nå er klokka bare 10 på morgenen. Og som sagt så er vi i Mandal akkurat nå, så vi skal kjøre til Kristiansand, som tar sånn en time. Så vi skal dra om sånn 5 minutter, og jeg gleder meg sykt mye. Jeg har skikkelig høye forhåpninger, og jeg tror det her kommer til å bli sykt gøy. Så det er derfor jeg tenkte å vlogge i dag. Let's go! 5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Katrine, er du klar for å møte familien din? Ja, men jeg husker ikke fjellet på dem, så jeg får inn. Val. Val? Jeg tror ikke det er val i dyreparken. Ok, det her er våre venner som sitter i den bilen her. Det er en mann med badebukse og svømmeføtter som står og vasker bilen din. Og vi kjenner dem, det er våre venner. Er det utrykningslag? Det er utrykningslag, oh my god. Med julelys som alle vil se, han svinger seg i toppen av et tre. For dere råter ut av landet, ikke utenfor Kristiansand. Ok, da har vi kommet oss til dyreparken, og vi leter etter familiene våre. Forresten, bak meg her så er det Kaptein Falcon Show, ikke akkurat nå, men det er her det skjer. Det er her det skjer. Så det betyr at jeg har vært her før. Husker ikke det navnet, ja. Det her er en otter. Se, nå kommer den. Hva sier otteren? Hæ? Sær? Nei. Ulene kan høres opp til 6 kilometer. Ah! Nei. Blir dere flau over meg? Ulvehviskeren. Jeg bare uler litt. Se på ulven. Nei, ikke gå! Nei! Oh my god, se den elgen her, den bare ligger og chiller den der. Den er svær, ass. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes, until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes, until we're in the ground. I don't want to do this anymore. Jeg tror den her er gravid, oh my god. Katrine! Det er pappa! Kjenner du den igjen? Hvem er det? Pappa! Her er flamingoer! Å herregud, så lange bein de er! Hva er det du kalte de? Flingo? Det er flingoer! Flingo! Løvene. Hører du det, Anusha? Jeg skal prøve å holde meg inne. Ok, nå har vi seriøst gått rundt her i 10 minutter og lett etter løver. Men vi finner jo ingen løver. De skal være her. Men de er jo ikke her. De har stukket av. De
har gjemt seg. Nei, de har gjemt seg, men det er skikkelig irriterende, for jeg har så lyst til å se en løve. Nå har vi liksom tatt masse bilder av sånn løveskilt og sånn, men hvis det ikke er løvene. Men hvis det ikke er løvene. Men det er jo ingen løver og erter her. Jeg betalte 500 kroner for å se disse løvene, men de er jo ikke her. Dette var den eneste løven vi fant. Vi skal ta bilde med han, ja. Og se på den som ligger her og chiller. Den bare ligger der og chiller. Altså, det ser ut som den er død, liksom. Se på det der. Ah, det er en ape. Ok, nå gikk vi akkurat inn i en sånn apeskog, hvor apene går rundt fritt. Og når vi gikk inn her, så fikk jeg faktisk beskjed om å ta på meg brillene sånn her, for de hadde de på hodet, og apene kan tydeligvis komme og stjele de. Så dette kan bli spennende. Endelig så jeg ferdig i dyreparken. Vi har akkurat satt oss i bilen, eller ikke akkurat, men vi er på vei tilbake til Oslo fordi vi skal hjem i kveld. Og ja, så nå skal vi sitte 4 timer i bil. Jeg kan ikke akkurat si at jeg gleder meg til det, men jeg har hatt en superfin dag i dag. Har dere, girls? Ja! Ja! Det er bra! Så jeg tenkte å avslutte vloggen her. Jeg håper du likte denne videoen. Gjerne gi meg en tommel opp. Husk å abonnere på kanalen, og så prates vi i neste video. Ha det!